Riktig god dag alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Jeg fikk svindla i meg masse emeralds mot penger. Riktig nok fra dere her fantastiske villageren her, så nå har jeg 20 emeralds. Ok, takk på det. Vi har også, eller det har spawnet en Wandred Trader som er på toppen her nå. Selvfølgelig, jeg tok jo livet av dere lamaen, men kompisen min, han er i alle fall tilbake. Så han har noe som jeg ikke kan finne på dere her øynene her, for at dette er en eldre versjon av Minecraft. Og det er rett og slett moss. Det var i alle fall 10 mossblocks jeg fikk tak i, og kanskje jeg har muligheten til å få kjøpe flere. I don't really know. I dagens video så skal vi ta også gjøre noe veldig, veldig, veldig morsomt. Nå må jeg passe på, for nå har jeg en rakett igjen nå. Vi har jo dere øya her. Vi har dere sumpen her, og jeg har brukt bålen min, for da får jeg tak i dere nydelige blomsterne her. Altså, jeg elsker hvor nydelig og hvor fin de her orchid blomsterne her er det. Fordi det jeg ønsker nemlig å gjøre med dere her øya her, er jo egentlig gjøre noe, eller ha en sånn... Jeg ønsker å gi den en skikkelig, skikkelig fet makeover. Jeg skal da også bygge et sånt skikkelig sånn heksehus her. Så jeg skal ta og samle en god del blomster her nå, eller ja, egentlig alle fin. Og så skal jeg ta og gi den her øya her en skikkelig, skikkelig kul makeover. Så der, da har jeg rensket øya, jeg har tatt vekk alt det som var her, og så har jeg også gått ned et lite nivå her, til at her skal da det store huset være. Men, det som er greia her nå, her skal vi ta oss og brygge potions, det er det som er greia. Men altså, er jeg flink til det? Nei, ikke det hele tatt egentlig. Men selvfølgelig, jeg følger tutorials, og kommer jeg til å bruke for potions? Jeg aner ikke, for å være ærlig. Det som vi finner, det er jo selvfølgelig vi finner dere her blazesene, fordi at jeg trenger dere her som heter da blaze rod, og det kan jeg også bruke som fuel, fordi jeg finner ikke veldig mye kål, og det trenger jeg, og jeg kan heller ikke bruke trær, for at det er shit, men blazes derimot, det kan vi ta oss bruk. Ok, så da er det bare å ta oss og kjøre på, så jeg er litt bedre rysset nå enn fra forrige gang. Skulle kanskje hatt egentlig med meg pil og bua, men det får i hvert fall være... Vi er der allerede, ja. Vi er der allerede, ja. Jeg har nå i hvert fall looting 3 på det her da, så det er i hvert fall kjempebra. Åh, det kan gå bare dit i. Det kan gå bare dit i. Sånn, og så går vi bare blitt. Kom igjen da, kom igjen, kom igjen da, kom igjen da. Heldigvis så hører jeg ikke at dere er firesen heller, så det er ganske fint. Sånn, nydelig. Takk skal du ha. Også du. Takk skal du ha. Nå må jeg stikke av, for nå begynner jeg å dø. Vær så sikker, vær så sikker, vær så sikker, vær så sikker. Åh, det fikk jeg. Vi skal se hva som er inn her nå da. Det er det som er litt mer spennende. Jeg har jo egentlig ingenting å beskytte meg med heller hvis det kommer noe. Vi har bord. Kan jeg datte her? Nei, ok, det kan jeg ikke gjøre. List of workers. Piglin, piglin not found, piglin not found. Hva er noe spennende her da? Her er en bok også. Hva er det for noe? Plan. Hva er det for noe? We capture Herobrine and move him to the lower level of the prison where we invest him and find out where he moves. Ok, kult. Den er grei. Den er veldig grei. Og hva er det her for noe? Spennende. Veldig spennende. Her er det vodka. Aha. Vi prøver i hvert fall å ta oss og bevege oss. Ok, vi kan ta oss og gå oppover først da. Så fort frem at det ikke er... Åh, ok, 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 ok. Nei, feil. Og her inn så har vi... Se her da. Ok, vi er der da. Beklager. Jeg må ta livet av. Det der går ikke. Så videre nedover. Det er vel her jeg tror at det er Herobrine-greier som var i dere planen da. Ja da, ikke her. Her er det. Åh, jeg er etter... Jeg vet ikke hvorfor jeg er litt sånn småredd av å gå inn her, ass. Det skjer liksom at her har skjedd et eller annet. Men jeg tror det skal fint. Det er vel ingenting spennende her. Det er konkret, det er ikke hjul. Tusen takk. Ta meg i hvert fall et gull her, fin. Ok, så vi beveger oss tilbake. Nei, det var ned her. Ok, her har vi ikke vært. Hva er det for noe? Åh, ok, her er en ny som plass. Med... Ja. Woody Rose. Vi prøver alle for å bevege oss videre oppover nå. Nå har jeg en god lappe. Nå har jeg litt annet gull, så da kan jeg stikke av. Hva er det for noe? Piglin. Ok, det her er rom, ja. Aha. Spennende. Skal vi se. Jeg lukker en døra. Her er tørre ut, ja. Skal vi se nå. After we locked this guy in the level of the prison, I have a feeling that he's right behind me, even though he's not here. I think it was a bad idea to summon him. Skal vi se nå. Piglin 103. Hva du skriver? I have a bad feeling about this Herobrine guy. What if he managed to escape, will kill us? I will imprison him. Og så har vi et eller annet mystisk. Oi, her forandrer lyden seg. Aha. Lodestone kompass. Ok, nå begynner vi å snakke om et eller annet her nå. Ok, det her er freaky shit. Shit, ass, det virker sånn. Ta på lydene. Hva er herre for liksom? Den er rett under her. Den skal være rett under her. I hvert fall her går passet i går. Ikke sant. Tilbake, jeg tror i Minecraft i 2012 og sånn, så var det sånn her man tilkallet Herobrine. Ah, shit, at det er en kommandoblokk her. Det er ikke bra.
det ikke bra. Jeg ikke sikker på helt på hvordan den her fungerer, eller hvordan den skulle fungere, men jeg fikk i hvert fall ta knappen, og jeg klikker på her, og her er det click to get a link. Den grei, og den går da til en YouTube-video. Ok, den grei. Da forstår jeg veldig godt på hvorfor det ikke var golden blocks der. Anyways, jeg dritlig av å være her nede. Jeg skal rett tilbake til oververdenen. Kommer jeg rett tilbake, for nå har vi en god del ting som skal ta oss og gjøre her. Og nå skal ta oss og gjøre noe jeg aldri heller har gjort før i Minecraft. Og det er rett og slett, jeg skal ta oss og bygge en moss farm. Og det blir veldig spennende. Så det jeg kan si med en gang var at det her var virkelig spennende, og det her var virkelig utfordrende. Og la meg fortelle hvorfor. Altså, hver eneste bygning jeg har på den øya her, er noe jeg har bygd før. Altså, jeg har bygd det i Creative. Altså, jeg ønsker det aller, aller beste for din del. Når du er så hyggelig å bruke din tid på å se på min underholdning, så ønsker jeg å gi deg den aller beste underholdningen og kvaliteten som jeg klarer å tilby. Jeg tenkte jeg skulle ta en, og kjøpe meg en liten utfordring. Og det var rett og slett at jeg skulle ta så bygd den her på frihånd. Altså, som vil si at jeg har ikke bygd her før. I det hele tatt, jeg hadde ingen verdens peiling på hvordan jeg skulle bygge huset og på en måte pakke inn den her mossblock farmen, men etter 3 timer bygging så kom jeg frem til designet her, og jeg ble veldig, veldig fornøyd. Altså selvfølgelig, det er forbedringer her og der. Nok om det, jeg var fornøyd i alle fall. Hvis vi også går inn så er det egentlig ingen verdens ting annet enn denne stygge mossblockformen her. Men jeg har selvfølgelig også litt banner her nå å sette opp. Jeg har nå prøvd i alle fall da. Og satt opp litt interiør. Det har jeg prøvd på. Det har jeg kanskje jeg er masse fornøyd med det som er inn her, men inn her nå skal jeg selvfølgelig ta og sette opp den her, og det her er banneret for Mossblock Farmen. Men veldig mange er vel sikkert kjærlig på hvordan det fungerer, og vet du hva, det er alltid flamme her. Jeg skjønner ikke hvorfor, jeg skjønner jo hvorfor det er for at det er lav her. Men hvordan fungerer den? Jo da, egentlig så er det så veldig imponert over det sånn her. Det fungerer ish, men jeg er ikke så veldig sånn super happy og fornøyd. What, er det vann her? Ja, det er vann her, ok bra, for det må det være. Fordi vi har en Mossblock i midten her nå, og så går vi ned til Liver her, og så aktiverer den. Så sender jeg signaler på den klokka her, og så aktiverer jeg den, og så lager jeg en mossblock da. Men som du ser, så er det litt randet. Noen ganger så kødder den til, og så blir det bare koblet sånn. Og der vet du, da fungerer den litt bedre. Nå fungerer den mye bedre. Men jeg tror problemet er når det blir koblet sånn her, så ser jeg at da utsletter jeg mossen. Så jeg tror kanskje at, eller jeg vet faktisk ikke hva problemet er, jeg har ingen anelse. Ingen var en sanse. Jeg følte bare etter en YouTube-tutorial, og det her ble det som ble satt til sitt. Så sånn her ble øya, og sånn her ble huset. Veldig fløyd egentlig. Designet må tweakes litt rannet på med tanke på Mossblock Farmen. Men hva var det egentlig vi skulle ta oss gjøre i episoden her? Jo, det var selvfølgelig å da slå opp et heksehus på nøya her. Det var det som måtte være hovedpåkoven. Selv om jeg har brukt jævlig lang tid på det huset der. Helt sinnssykt også. Men vet du hva? Vi må seriøst få revet gir, og så må vi bare kjøre på og bygge det huset der. For jeg gleder meg seriøst vilt til det der. Så da gjenstår det rett og slett at en heks flytter inn her. Vi finner en sånn heksekjæring og får jeg rett inn i dette huset her. Bygget ble utrolig mye mer fetere enn det jeg hadde trodd. Dette er selvfølgelig så bygd på Creative først, og så bygd direkte inn her. Så jeg ønsker, som sagt tidligere, så ønsker jeg den beste underholdningen flokker og den beste underholdningen. Selvfølgelig, vi har en Iron Farm, og jeg klarer selvfølgelig å dy meg. Jeg slår opp masse anvils og bruker det som gjæret rundt her. Inn her på interiøret så ser det sånn her ut. Veldig spennende. Hvis man blander drinkene feil, så blir det en
kaboom. Derfor skriver jeg det der. På dere her portion som vi har her, her er liksom fire resistance. Her er inne med fire resistance, så har jeg også en ja, tom her egentlig bare for å ta og så fylle opp. Det som også er så kult da, det er at det er navngalm her. Så her er jo whisky, vi har edderkoppøye, vi har da flammegnist, vi har da for eksempel et forheksa eple eller en forheksa gulrot. Veldig spennende. Og så opp her i andre etasjen så har vi også da soverommet til en eller annen der kjerringa eller heksa eller på hva enn som skal flytte inn her. Og så selvfølgelig for å varme opp huset så har vi også en liten ovn som vi har her, en liten vedovn. Og den pipa her går rett ut, så den kan jo faktisk skje på utsida også. Det som mangler her nå er selvfølgelig nederbort, og det har vi ikke. Det har jeg rett og slett ikke funnet, så vi må ta og beile straka veien rett til nether og finne litt av den netherwort. Skal vi se her nå, så da er det egentlig the hunt, the search after netherwort. Hvor er man egentlig finner netherwort da? Altså det der er jo ikke netherwort. Ta på seg lytteren den da, skal vi ta oss og se. Eller kanskje det er det? Jo da. Nei, det er ikke det. Jo da, det er det. Haha, var kanskje ikke så vanskelig likevel. Nei, men gas da. Luring. Åh, oh, gas der. Den er min. Få med den netherwort, sa. Jeg visste ikke at de var her, for å være ærlig, men altså, det er jo et sånt adventure map, skulle du si. Så det går nok for så vidt fint. Og så var det en ting til jeg skulle ta med, og da må vi inn her, eller slottet her, fordi at det var jo en sånn momentum, eller masse sånne greier, sånne kule greier som var her. Vi må selvfølgelig ta med Wither Rosen, jeg vet ikke om jeg får lov til å gjøre det, og ta med den, men I don't give a damn, man. Jeg tar med den, den skal, Wither Rosen skal være med. Nice, I love it. Oppdraget er nå for fullført, her har begynt å bli natt, men vi må selvfølgelig ta oss og sette inn den siste greia, og det er da Wither Rosen, og selvfølgelig også, skal vi se nå, går inn for landing. Og selvfølgelig våres netherwatch stilig. Skal vi se her nå. Sånn, der, bam, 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 bam. Og that's basically it. Skal vi se her nå. Den gas til meg synes jeg var egentlig også nice. Hva skal vi kalle den da? Vi kan kalle den nå for eksempel X-tåret. Og prikken over inn. Kom igjen nå, vi kjører på. Plasser den der, og bam! Wither Rose rett på toppen. Alright. Tusen takk for å se videoen her. Hvis du likte den, gjerne legge en stor tommel opp videoen. Gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes om videoen. Eventuelt på om du ønsker at jeg skal bygge noe spesielt som du ønsker. Det har i hvert fall vært kjempekult. Det som er frem til nå har jo vært ting som egentlig dere ser og ønsker. Abonner på kanalen hvis du heller ikke gjort det. Og hvis du synes at det er interessant kanalen her og videoen som jeg lager. Vi nærmer oss 70 000, så det er kjempekult om du har muligheten til å abonner. Så snakkes vi veldig snart igjen med en ny episode. Alright, ha det godt.